Og det som gjør Bibelen så spesiell i forhold til Koranen, har kristne, Buddha sine skrifter, hinduistene sine skrifter. Hva er det som gjør Bibelen så veldig spesiell? Bibelen er den eneste boka som er profetisk. Hadde Koranen vært profetisk, da hadde det vært noen profetier i Koranen, hadde den blitt avslørt veldig fort hvor falsk den egentlig er. Men Bibelen er en mektig profetisk bok, og den gir oss innblikk i historien, og den gir oss framsyn på det som ligger foran.